spennende det, altså. Nei, griser kan fly! Ser dere de? Nei. Shit, ass. Idioter. Hele gjengen, kom dere av gårde. Det er min gardsplass. Ja. Så får dere heller komme tilbake en dag dere har litt mer vett i huet. Hør hva du sier. Ja. Det er et maktmisbruk, er ikke det? Ja, det er maktmisbruk. Hvem svarer Isak? Han står Isak for det. Ja, han står Isak. Fortsatt måtte de være så mange som meg. Kan du holde deg på? Jævla fittetryne. Trekk litt unna, så kom titten ut av. Skal vi gå ut videre? Hæ? Kan du gå ut videre? Hæ? Kan du gå ut videre? Hæ?